Velkommen til MortenHakeSummit.com, norske versjonen. Her i fantastiske Sandefjord. Sola skinner, kunne ikke blitt bedre. Klokka 10 om morgenen. Og jeg har med min webdesigner og superhelt, Thomas Haugen. Hei. Ok. Jeg skal forhåpentligvis overtale deg til å bli med på noe utrolig fantastisk og helt magisk, som er mitt livs største prosjekt, og det jeg bruker all tiden min på for tida. Det er en konferanse jeg skal ha i Oslo 18. og 19. september. Først la meg fortelle dere om Aniera, fordi all overskuddet på konferansen kommer til å gå til en organisasjon som heter Aniera. Det er en organisasjon som jeg har sammen med mine tre søstre, storesøstre. Jeg er Morten Minstemann. Hvor vi da betaler skolegangen for tre jenter i Tanzania i Øst-Afrika. Og det som er så magisk og fantastisk med det er at for 6000 norske kroner så betaler vi skolegangen for en jente et helt semester. Det vil si 12000 per jente per år. 12 ganger 3 er 36000. For alle tre jentene et helt år. Og 36000 norske kroner, det er ikke mye for tre jenter på en privatskole hvor de får bo, de får mat, de får skole. Og har du skole i Tanzania, da er du safe, da er du mer eller mindre safe. Da har du nok ressurser til å skape din egen hverdag. Det er det det dreier seg om, ikke det? Akkurat som her, nå står jeg på Frydenlund i Sandefjord. Her har vi mer enn nok ressurser til å skape vår egen hverdag. Og kan vi gjøre det samme, for jeg er helt gåse der, men kan vi gjøre det samme for andre mennesker, så betyr det så mye. Det er større enn oss mennesker, for å si det sånn. Ok, og så var jeg på en, altså selv jobber jeg som coach, det vil si at jeg jobber for å finne potensial hos andre mennesker, hva enn det måtte være. Og så, for noen måneder tilbake, så var jeg på en konferanse i Tyskland, hvor det var typ 10 foredragsholdere over 2 dager, hvor de pratet om kommunikasjon mellom menn og kvinner, og selvutvikling og målsetting og alt sånt. Jeg fikk masse aha-opplevelser, og ble kjent med masse utrolig fantastiske mennesker, og det første jeg tenkte var at det her skal jeg kjøre i Norge. Og når jeg da koblet det sammen med Aniera, så er det bare en eksplosjon av å gi verdi og passion og lidenskap og glede. Så det som skjer er 18. og 19. september, så vil foredragsholdere fra hele verden, altså fra USA, fra Holland, fra London, fra Russland, fra Norge, fra Danmark. Det er det jeg kom på i farta. Vi kommer til Oslo for å prate og gi det beste av det beste de har. For Aniera, for deg, for oss, og for å skape bedre kommunikasjon mellom mennesker. Og, altså det går på, temaet vil være kommunikasjon mellom kvinner og menn, kommunikasjon mellom mennesker generelt, og det vil være selvutvikling. Selvaksept, om å akseptere seg selv og hvordan man har det. Det kommer til å være målsetting, det kommer til å være et snakk om seksualitet og kjønn. Det skal være både kvinner og menn som holder foredrag. Og det kommer til å være en oase av fantastiske begivenheter. Så det er da altså 2 dager, og det er noen 100 kroner. For 2 hele dager, altså den konferansen jeg var på i Tyskland, den kostet over 3000 kroner. Så jeg har satt prisen langt nede, så at så mange som mulig kan komme. Fordi jeg ønsker å spre budskapet til så mange som mulig. Og for at vi da skal raise inn så mange som mulig penger til Aniera og Barna i Afrika. Så Thomas her, han har laget en link under som heter Buy Now. Jeg har også skrevet presentasjon av de diverse foredragsholderne, sånn du kan lese selv hvem de er og hva de driver med. Klikke dere inn på de linkene og se videoer og lese om de. Så er det en Buy Now-knapp. Hvis ikke du har mulighet til å komme på konferansen, så for all del så kan du også klikke på Donate-knappen og donere penger til Aniera for å hjelpe oss med alt jeg har pratet om. Det setter vi utrolig pris på. Nå vet jeg snakker for hele staben og alle de frivillige som er med å gjøre det her, og søstrene mine og barna i Afrika. Jeg skal faktisk ned til Tanzania om typ, nå er klokka 10, skal vi se, om typ 5 timer. 5 timer. Da tar jeg fly ned til Afrika. Jeg skal intervjue jentene, prate med dem, og det kommer selvfølgelig på den siden her, så det er bare å følge med. Det vi skal gjøre nå er å klikke på knappen under, og så ses vi 18. og 19. september. Hvis du lurer på noe, så send meg en mail eller skriv en kommentar på
iconnorway@gmail.com. Det skriver vi også under her, men trykk på knappen, så ses vi der. Ha det bra.